Hei, jeg heter Leif Isak Eiden i Lot. Og jeg tenkte jeg skal fortelle litt grann om, ikke barndommen, men en del av oppveksten og når jeg kom tilbake til Kautokeino. Fordi at jeg ble vokst opp, eller vokste opp i Amerika. Og vi bodde blant annet i New York. Og så var vi en tur innom LA, men der var det så mye smog på den tiden. Og så flyttet vi til San Diego, og det er der jeg husker mest ifra. Vi snakker da altså begynnelsen av 60-tallet, og frem til slutten av 60-tallet. Jeg husker et par ting i New York, jeg var ikke gamle karen da. Men det jeg husker var blant annet at hver uke, en gang i uka, så kom det sånn der... Jeg vet ikke hva det heter på norsk, men på engelsk heter det merry-go-round. Det er lykkehjul. Nei, ikke det, men det er sånn med hester som går rundt. Og for at vi bodde jo i Brooklyn, altså New York, Brooklyn, downtown, Norwegian Square, i 24. etasje eller whatever. Men en gang i uka så kom en svær semitrailer. Og der var det sånn merry-go-round, litt forskjellige leker og sånt, for det var ikke så mye plass å leke der, i det, her, det var jo skyskraper og betong og asfalt. Og så kostet det a quarter of a dime å komme inn der. Og da måtte vi liksom gjøre oss fortjent i denne quarteren, så vi måtte vaske litt og tørke kopper og sånn forskjellig, så vi fikk denne quarteren så vi kunne gå på merry-go-round. Og det var liksom ukas høydepunkt. Og så fikk jeg en trøbil en gang. Og da var det jo å kjøre rundt i den blokka med den trøbilen, og inn i heisen, og ned, og så opp og frem og tilbake. Og så var det en gang, akkurat den historien husker jeg ikke, men det fortalte min mor, at hun kom, hun hadde vært og hentet posten ned i første etasjen, og kom opp, og da ser hun at det henger ut av vinduet. Om vi snakker 21. eller 24. etasje i denne blokka. Og så ser du hva jeg holder på. Jo, jeg driver og kaster egg. Og du vet, hun ble jo helt klart, hun ble jo helt fra seg, vet du. Og, for det, jeg drev og det jeg skulle liksom finne ut, at når folk gikk på gata, så skjønte jeg at hvis jeg hiver eggen og folk er rett under, så er jo det mennesket gått forbi for lenge siden. Og så jeg måtte liksom beregne hva jeg skulle hive egg for å treffe det mennesket, det er jo livsfarlig, vet du, et egg fra 24. etasje. Og så traff jeg jo en biltak, og du vet, det ble jo forferdelig syr. Så hun fikk ordnet sånn at vindvann gikk ikke opp etter det da. Altså da måtte hun fikk en sånn innredning eller anordning. Men det var nå i alle fall det, vi kunne fortalt mye om New York, men i alle fall så flyttet vi det til LA, og der var det som sagt smøgg, og det var sånn, det var veldig forurensing i den tiden, det var jo ikke, ingen visste hva forurensing var holdt på å si den gangen, men vi ble i hvert fall dårlige og syke der, så vi flyttet til San Diego, og det ligger i nærheten av grensa til Mexico, Tijuana, den her nabobyen til San Diego, det var jo bare en times one hour drive, så vi var ofte i Tijuana. Men i San Diego så var det jo sånn at der ble Michelle født, og Liz var jo født i New York, så det at jeg er eldste karen som kommer Liz, og så ble Michelle født i San Diego. Og der var det jo selvfølgelig palmesus året rundt, og det var the beach, og så hadde vi svømmebasseng og alt, det var helt vanlig kontyme der borte. Og så kom det den dagen da man bestemte seg å flytte tilbake til Norge. Og vi kom da til Kautokeino og landet i Alta, og Liz roper, og look at all this ice cream. Hun hadde jo ikke sett sne, så hun ante jo ikke hva det var for noe, så det var liksom, det var otro, det var iskrem, vet du, men det fant jo fort ut at det ikke var, men det var jo en kuriositet. Mommy, look at all the ice cream, jeg husker som det var i går, hun roper i det flyet, propellflyet, det tok jo 40 timer å reise fra California til Alta, men... Så kom vi til Kautokeino, det var jo vinter, og da snakker vi altså 1968-69, var det? Da var jeg blitt 10 år, og så var det her med å begynne på skole da, og vi kunne jo ikke norsk, hverken jeg eller Liz.
Michelle var jo bare lite barn da, hun var et par år gammel. Og da husker jeg at jeg skulle begynne i første klassen, first grade. Og jeg skulle jo begynne egentlig i tredje klassen. Og jeg nekta jo plent å begynne i første klassen. Det kommer ikke på tale, jeg var jo så sinne at... Nei, det var ikke på kartene engang at jeg skulle begynne i første klassen. Men da var det noen smartinger på skolen i Kautokeino, og hvem det var de her, om det var Ola Malin, eller om det var Ola Årseth, eller det var i hvert fall sånn at de kom med en idé. At jeg går i tredje klasse, ja, men på norsk undervisningen så går jeg i lag med internatbarnen. Og sånn ble løsningen, for den kom ikke heller noe særlig god i norsk internatbarnen. Så da var vi jevn gode, for vi begynte da på scratch, mer eller mindre, med språket. Så det var en, den gangen, et veldig fin kompromis de gjorde for oss. Og du vet, de syntes jo at jeg var veldig fremmed, og det var veldig rart. Jeg kunne ikke norsk, og jeg kunne bare engelsk. Og barna snakket jo selvfølgelig samisk og norsk, og ja, whatever. Men jeg kunne hverken samisk eller norsk. Så det var litt sånn spennende for dem også at jeg kom inn fra en helt annen planet nesten. Og så hadde vi første svømmetimen. Og som sagt, så vi var jo vant til å være i havet og svømmebassenger og sånt der borte i San Diego. Så tok jeg liksom godt å hoppe i svømmebassenget. Og så tok jeg to runder under vann. Og da var det vel 15 meters lengde på de her svømmebassengene, eller hva det var for noe. Og da var det sånn, wow! Ingen som hadde vært under vann, altså svømt under vann, to bassenglengder. Og da var det liksom, ok, da var det, he's the king. Men det var den gangen. Vi bodde jo da i huset til bestefar og bestemor, og da var det jo kjøpmann Isak Hetta, Isak N. Hetta, eller Niloisa. Og Josefine. Og vi bodde oppe i andre etasjen. Og jeg husker jo mange episoder fra butikken. For dette huset lå jo i butikken, det var jo alt var jo ett. Og jeg husker at mellom to og tre så var det hellig tid for bestefar. Altså, da var bestefar ikke tilgjengelig for kundene sine. Da var det altså middagspause og middagshvil. Da lå han i finstua, og da skulle han ikke forstyrres. Så det var liksom, og det visste alle. Så det, etter tre så kom alle som skulle snakke med Isak før han stengte. Jeg tror han stengte fire den gangen. Så var det masse kunder og sånt der. Så det var liksom, det var hellig. Og i butikken, ja, det var jo landhandel. Og du vet at det var jo så mye rart i den butikken. Det var som å gå i et sånt eventyrland. Altså, og det var så mye rart i den butikken som var til salg, altså det var helt sånn eventyrlig utvalg av forskjellige, ikke bare holdt på å si salt og kaffe og mel og sånn. Så han hadde en sånn monter, der var litt sånn sølvtøy, altså sølv, ja, altså sølger og forskjellige. Og oppi der så lå det en ting som jeg la merke til. Og Sverre Pedersen, broren til Josefine, var jo butikkbetjent, og Asbjørg Bongo, Bengt Morten Bongo, sin mor, jobbet der, og Margrethe jobbet der. Margrethe var også i Amerika, men det er en annen historie, men hun jobbet i butikken. Og så oppdager jeg noe i denne glassmonteren, så tar jeg den ut, vet du. Og det var en vibrator. Og jeg sier jo til Asbjørg og til Margrethe og Sverre, hva er det her? Ja, det er en massasjestav. Og så tok den bak nakken og marsjerte nakken, vet du. Men jeg visste hva det var, av en eller annen merkelig grunn, så ja, hvordan jeg visste det, det vet jeg ikke. Men Sverre lo jo godt da, det gjorde for så vidt de andre. Men det var i hvert fall alt mellom himmel og jord i den butikken. Etter hvert som tida gikk, så ble man jo mer husvant, for å si det sånn. Altså, man begynte jo å kunne... Altså, norsk ble jo første språket, da.
Og det var jo en kombinasjon av norsk og samisk, for alle snakket jo samisk, så man lærte jo å forstå samisk etter hvert, men man var jo ikke den som begynte å snakke samisk først da, men det kom etter hvert den samisken, men vi flyttet jo etter hvert fra Kautokeino ned til Sørland, der min far var fra Hidra, utenfor Flekkefjord, en øy utenfor Flekkefjord, men også videre i Kristiansand. Men i Kristiansand trivdes jeg ikke, og da er jeg blitt litt eldre, og da skulle jeg begynne på konfirmasjonsskolen. Og da har jeg skrevet sånne hemmelige brev til bestemor, eller jeg ringte vel gjerne, og spurte om jeg kunne komme og bo hos dem og ta konfirmasjonsskolen i Kautokeino. Ja, selvfølgelig kan du komme til Kautokeino og bo hos oss, det var ingen problem. Som sagt, så gjort, så dealet jeg med mamma, for hun sa, ok, du, for jeg hadde, altså, S i emnet var jo at jeg skulle gå på konfirmasjonsskolen, og da kunne hun ikke si nei, vet du, for det var liksom, Så da fikk jeg lov å reise til Kautokeino, og da gikk jeg konfirmasjonsskolen her, og tilbake til gamle klassen min da, og da bestemte jeg meg for å lære mitt morsmål, samisk, så fort som mulig, og det året da. Da gikk jeg i åttende, den gangen heter det åttende klasse, når man var konfirmant. Og siden, egentlig så siden ble jeg jo i Kautokeino, jeg flyttet jo aldri ned, og etter hvert kom jo mamma og søstrene mine nordover da, og de flyttet til Kautokeino. Men i løpet av det året så lærte jeg meg samisk, og jeg begynte å snakke samisk, og det var jo flere av de her Dacia-familien, de som var født og oppvokst i Kautokeino, de snakket bare norsk. Og så merket de seg at jeg begynte å snakke samisk. Og jeg sa jo masse feil og stokka ord, og det var jo kaos av en annen verden sikkert. Og mange var jo så morsomt, de hoppet og flirte seg. Men de fortalte hva jeg sa, og hvordan jeg skulle si rett. Så de var med å hjelpe meg naturligvis å snakke og lære meg samisk. Og det gjorde at flere av de her som var født og oppvokst i Kautokeino, av de her Dacia-familiene, begynte også å prate samisk. For de kunne jo samisk, for de var jo vokst opp i Kautokeino. Men de hadde ikke turt å snakke samisk. Så om jeg var sånn icebreaker, det vet jeg nok ikke. Men om jeg bidro, det tror jeg kanskje, for at jeg turte å åpne kjeften og snakke samisk. Og da så de at de andre hjalp meg med å snakke og så og bli bedre å snakke samisk. Så det året lærte jeg meg mitt morsmål. Og da var jo Gunnar Bø sogneprest, og jeg husker når vi hadde overhøring, og det var jo noen av de her klassekammeratene, de her jentene der, var jo så beskjedne at de turte nesten ikke å puste. Og så liksom ned i gulv og så. Og den gangen fikk ikke vi vite hva vi ville bli spurt om. Det var liksom veldig sånn at du skulle kunne hjemmeleksa. Men da var det, så kom Gunnar bort til hun som stod ved siden av meg. Og så ba han om å lese en eller annen, et vers eller hva det var. Eller var det en eller annen, en av de ti bud. Jeg husker ikke hva akkurat, men hun var på besvim, så jeg bare tok over og bare røsa ut av meg. Stakkar, tenkte, herregud, hun kommer vel til å besvime. Og det husker Gunnar, det husker han lenge etterpå, at jeg hjalp henne, for at noen av dem var veldig beskjedne, for å si det. Og sånn ble det. Og da ble jeg, som sagt, i Kautokeino, og da bodde jeg i andre etasjen, for det, i butikken, eller i huset der butikken lå, så det at, og der ble jeg til det jeg begynte på skolen da, og etter hvert så brant jo hele butikken ned, og du vet, bestefar ville jo at jeg skulle overta butikken, men da hadde den her kulturverden begynt å overta mitt liv, musikk, og jeg sa til bestefar, vet du, jeg er ikke kjøpmann, jeg kommer ikke til å ta over butikken, det må bare være helt ærlig, han var jo skuffet, men så selgte han da butikken til Ola. Ola ikke Ola, og så det levde jo han da med, at når Ola kjøpte det, så var det ikke så gærent. Men så brant jo hele butikken ned.
Og da bygde han det nye huset sitt der ved siden av, altså på fjøstomta. Og så begynte jo da mitt liv som musiker da, men vi levde jo ikke 100%, eller vi var ikke såkalte profesjonelle musikere, så det var jo masse, kjørte litt trailer og skolebuss og forskjellige sånne ting, og hjalp litt i butikken hvis det trengtes da, så det var litt sånn litt av hvert. Men så begynte jo det her musikklivet, og så med Captain Morgan, og det tok mer og mer tid, og til slutt så ble vi såkalte profesjonelle, altså vi levde av musikken. Men så kom vi hjem og hadde perioder vi var hjemme, og da spurte skolen om vi kunne undervise litt i musikk, så undervisning, altså musikkundervisning. Ja. Og den gangen, og da snakker vi altså tidlig på 80-tallet, eller var det slutten av 70-tallet. Og da var det litt sånn der at man ikke skulle joike i gangene, for å si det sånn. Det var enda litt konservativt. Og du vet, vi kom inn der med instrumentene og gitarene, og vi joiket jo så det joma i det bygget, vet du. Og det ble jo lagt merke til, både positivt og negativt. Men da ble det sånn vedtak at det var lov. Altså, de måtte gjøre et vedtak, for det lå latert i den her fornorskningspolitikken fra 100 år siden. Og det ble aldri snakket liksom om det her med joik, og det var liksom ikke, det skulle være blokkfløyte og bæ, lille lam og alt det der. Og da ble det gjort et vedtak at det var tillatt å joike på skolen, for det var ikke formelt vedtak på det den gangen. Så ble det noe lov å joike og holde på. Og sånn gikk nå årene, og etter hvert så kom man jo inn i det her med Beivarsami Nationalteatret, og 1981 så ble hele Captain Morgan hyret. Vi hadde nok så svært PA, altså sånn sanganlegg, utstyr, vi hadde mye utstyr. Så de hyret hele bandet og hele utstyret, og sånn ble vi med i Beivars med Våre Vidderén, og da begynte jo den nye, min nye tidsregning med teatret, og det ble min bane. Og det er jo, ja, fra 1981 til inneværende år 2023, så der ligger jo en del historier da, men å gå inn på de historiene, det ville tatt 3 år å fortelle om. Men i alle fall nå i høst 2023, 1. september, så gikk jeg av som pensjonist. Og nå gleder vi oss alle sammen til å åpne det nye huset høsten 2024. Så da begynner jo en ny tidsregning for de som skal gå videre den veien med teatret. For det blir helt nytt og helt flott og helt annerledes. Så det blir stort for alle, både i Kautokeino, men også for det hele det samiske miljøet. Og for kunstverden og teaterverden, og ja. Så vi gleder oss for fremtiden.